Jeg skal rette på en variant av oppgave R212 fra side 61. Vi har et vogntog som starter fra Rom med akselerasjon 0,6 meter per sekund i andre. A er lik 0,6 meter per sekund i andre. Her skulle det vært en... Denne her skulle ha vært skrevet sånn her. Hvor lang tid... Den starter fra ro, så den glemte å skrive. Starter fra ro, så da har den en fart V0, som er 0 meter per sekund. Og så er spørsmålet A. Hvor lang tid tar det før farta er 40 km i timen? 40 km i timen, så da V er lik 40 km i timen. Kilometer i timen er ikke en S-enhet, så vi må regne den om til... SI, og det blir da 40, altså det blir i meter per sekund, og vi må regne den om til meter per sekund, og da deler vi på 3,6 fra kilometer i timen til meter per sekund. Og siden det er en mellomregning, så bruker vi et ekstra gjeldende siffra. Vi beholder 3, 11,1 meter per sekund. Og da... Lurer vi på hvor lang tid det tar, og det er altså en formel for tid når man har konstant akselerasjon. Det er V minus V0 delt på akselerasjon. Så det blir 11,1 minus 0 delt på 0,6. Og det blir da... har den fortsatt i kalkulatoren, så jeg går rett på deler rett på 0,6. Da får jeg 18,5. Og her vet vi ikke om vi kanskje får bruk for det igjen, så jeg tillater meg å beholde, siden det kan være at T er en mellomregning, så beholder jeg et ekstra siffer. Hvis jeg skal gjøre det helt rett, så skal jeg egentlig skrive 18, eller 19, her må vi runde av til 19 sekunder, og så skriver jeg på kladden min, så skriver jeg 18,5. Men vi får gjøre det litt sånn enklere her. Hvor langt kommer vogntoget på denne tida? Så altså, spørsmålet er hvor lang strekning har den beveget seg, og da har vi en formel for strekning som er egentlig gjennomsnittet av start og sluttfart, V pluss V0 delt på 2. Det er egentlig gjennomsnittet av start pluss sluttfart. Skulle jeg egentlig skrive V0 pluss V, men det er greit. Det er det samme, det er bare mer logisk å ta startfart pluss sluttfart, eller mer ryddig. V pluss V0 delt på 2 ganger T. V pluss V0, det er altså 0 pluss 11,1 delt på 2 og ganger med 18,5. Da er det egentlig... Vi må vel ta det på nytt. 11,1 delt på 2 ganger først ganger 18,5, og så deler jeg på 2. 102. 0,675, jeg runder av til 103. Samme her, jeg beholder igjen, og jeg må skrive enheten, meter. Jeg beholder igjen et siffer mer enn jeg egentlig burde. Fordi det kanskje er en mellomregning. Tegn en graf som viser strekninga vogntoget har avlagt i forhold til tida. Når vi tegner graf, så husker vi må passe på hva er y-aksen, hva er x-aksen. Så her sier vi strekninga i forhold til tida, så det er S langs y-aksen og tida langs x-aksen. Og vi skal tegne altså fire punkter. Så da begynner jeg med å tegne koordinatsystemet. Jeg har altså strekninga i meter langs y-aksen, og så har jeg tida i sekund langs x-aksen. Og vi har allerede to punkter, det er origo. For etter 0 sekund så har den ikke beveget seg, og vi har etter 18,5 sekund, så jeg kan tegne her 20 sekund, og så tar jeg 10 sekund, og da har jeg 18,5 cirka her.
Och efter 18,5 sekunder har den bevägat sig cirka 100 meter, så jag tänker 100 här uppe. Och då får den placerat punkt 18,500. Så då har jag två punkter, jag tränger två punkter till. Då må jag alltså regna ut, jag kan välja för exempel två tidspunkter. Låt oss säga efter 5 sekunder och efter 10 sekunder. Så då kan jag lägga en liten tabell här. Hvor jeg får plassert altså tida i sekund og strekninga i meter. Og da velger vi 5 sekunder og 10 sekunder. Så da blir spørsmålet hvor langt har den beveget seg etter 5 sekunder og hvor langt har den beveget seg etter 10 sekunder. Og det her er en gjenstand som beveger seg med en akselerasjon 0,60 meter per sekund i andre. Fra en startfart som er 0 meter per sekund. Så da kan vi egentlig bruke formler fra formelsamlingen for å finne ut strekning i forhold til i forhold til tid og akselerasjon og startfart. Og det er da vi har altså en formel hvor vi bare trenger de tre variablene A, V0 og T. Det er S er lik V0 ganger T, pluss en halv A ganger T i andre. Så hvis vi skriver det med verdier, altså erstatter symbolene med verdiene, V0 er 0 meter per sekund, så det første leddet blir 0. 0 ganger noe blir 0, så så vi trenger ikke skrive t, det er 0 ganger t. Vi har her valgt, så vi begynner med t er lik 5 sekunder. Da har vi 0 pluss 1 halv ganger 0,6. 0,60 ganger 5 i andre. Altså 5 i andre som er 5 ganger 5, og det er 25. Så da skriver jeg at det er 0, altså 0, det blir 0,3, altså 0,6 delt på 2 som er 0,3, og gange 5 i andre som er 25, så det blir 7,5. S er 7,5 meter, og det kan jeg skrive, ja akkurat nå kom den her litt i veien, så vi kan skrive her T1 er lik 5 sekunder, og T2 er lik 10 sekunder. Og så skriver vi da S1, det er V0 ganger T1 pluss en halv AT1 i andre. Så S1 er 7,5 meter, og så tar vi S2 på samme måte. Det blir da en halv ganger 0,60 ganger 10 i andre. 10 i andre det er 100, så det blir 100 ganger 0,3, og det er 30. Så etter 10 sekunder har den beveget seg 30 meter. Så den beveger seg 22,5, den beveger seg tre ganger mer egentlig i løpet av de, eller den beveger seg 7,5 meter de første 5 sekundene, og de neste 5 sekundene beveger den seg 22,5 meter, altså 30 minus 7,5, og det er det tredobbelte. Så fra 0 til 5 beveger den seg en tredjedel av det den beveger seg fra 5 til 10, og det er det som skjer når noen akselererer. Farten blir større og større, og dermed så tilbakelegger man en større og større strekning i løpet av en gitt tid. Hvis vi tar her 5 sekunder, i løpet av 5 sekunder, tilbakelegger vi en større strekning. Så 5 meter, hvis vi tar her, har vi 50, da får vi 25 her. Og da har vi 30 her, som vi trenger litt for å plassere punkt 2. Her har vi 5, og så tar jeg 7,5, som er da cirka en tredjedel av 25, så den ligger her cirka. Og da har vi 7,5 på 5 meter, 5 sekunder, og så 30 meter, det er etter 10 sekunder, så da har vi et punkt her. Og det blir altså ikke en rett linje, det blir en kvadratisk graf, som det heter.
Så neste spørsmål. Vogntogen bremser opp. Så spørsmål det. Den bremser opp i løpet av 10 sekunder, så T er lik 10 sekunder. Da nå er startfarten ved 0, det, da må vi tenke hvilken periode er det vi ser på. Vi ser på den perioden som starter når den begynner å bremse. Så det, da må vi huske hvilken fart den er når den begynner, har den når den begynner å bremse. Den har en fart på 11,1 meter per sekund. Så nå er det en ny verdi for V0. V0 skal alltid være startfarta, og det er da farta ved starten av den perioden vi skal studere. Så den starter og når den starter å bremse, er farta 11,1. Og så skal den bremse helt opp, så det betyr at V er 0 meter per sekund. Og vi lurer på hvor stor må akselerasjonen være under bremsinga. Altså når vi bremser, så er det en akselerasjon, det er bare at det er en negativ akselerasjon. Farta blir mindre, sånn at akselerasjonen er negativ. Og da er det egentlig helt rett frem. Det er, vi bruker formelen for akselerasjon, som er V minus V0 delt på T. Vi vet at V er 0 minus 11,1. Der ser vi, det er det vi ser, at når sluttfarten er mindre enn startfarten, så blir sluttfart minus startfart negativt. Og det er der den negative akselerasjonen, altså det er derfor vi får en negativ verdi som svar. Så det er delt på 10 sekunder, så det blir 1, og da, nå er det det siste svaret i oppgaven, så da oppgir vi bare to gjeldende siffra, meter per sekund i andre. Og så glemte jeg minustegnet foran, så minus 1,1 meter per sekund i andre.